vi naive i kampen mot muslimske ekstremister? Men til ukens underhuset. Muslimske ekstremister er på fremmarsj i Europa. Terrorister som sier de er muslimer har drept hundrevis av europeere og titusenvis av muslimer. Har vi strenge nok lover i kampen mot jihadistene? Og hva med alle de som støtter og hyller terror på internett? Bør vi slå enda hardere ned på jihadistene og støttespillerne deres, spør vi i dag. Her er panelet skoleforsker og aktiv samfunnsskoleforsker og aktiv samfunns... Karl Schjøtz-Wiby, tidligere ambassadør til Saudi-Arabia. Og... Vi har jo for det første helt siden 2001 og terrorangrepene i New York vært veldig delaktig i den såkalte krigen mot terror. Så dette har jo vært noe som har vært på agendaen i veldig lang tid nå. Og jeg er også enig at etter... Jeg er dessverre ikke enig. Jeg mener vi er forholdsvis naive. Det er klart det er iverksatt en del tiltak, men i likhet med veldig mange andre land i Europa, så er vi enda, vil jeg si, nok så famlende med hensyn til hva vi egentlig skal gjøre for å angripe roten av det fenomenet. Mm. Jon? Økning i kriminalitet på 90%, der Spiegel rapporterte nå at det var 3000 Taliban-soldater som hadde kommet til Tyskland. Svært mange av dem under etterforskning for terrormistanke. Mange er faktisk fengslet. Men hva med Norge? Vi kan ta Belgia opp, bare for å ta det kort. De, i 2010 så var det 1800 som var mistenkt for terrorlink. Nå er det nesten 19.000, en tidobling. I Norge har vi vært relativt dyktige overfor syriafarerne, men det gjenstår veldig mye. Ta bare noe så enkelt som Facebook. Når du ser hylling av terror der, så skal Gård, ambassadør i Saudi-Arabia, du har skrevet bok om dette, Terrorens rike, en kritikerrost bok. Der mener du at Saudi-Arabia sprer en ekstrem versjon av islam som ødelegger verden, og også Norge. På hvilken måte påvirker Saudi-Arabia norske muslimer? Det er veldig diffust, fordi saudisk utenrikspolitikk generelt er veldig diskret, alltid vært veldig diskret. De opererer under radaren. Og det man kan si er at det har vært en stor, etter min oppfatning, indirekte påvirkning. For det første så har man folkene, altså man har imamer. Og hvis man har en imam som er utdannet ved det såkalte islamske universitetet i Medina, så er han også garantert på den radikale siden. Og så vidt jeg vet, så har vi en del imamer i Norge som har sin utdannelse delvis fra Saudi-Arabia eller fra saudisk finansierte institusjoner, for eksempel i Pakistan, madrasaer og så videre. Og det er da folken. Og så har man da litteraturen. Man har trykkerier i Medina som pumper ut millionopplag av, jeg vil rett og slett si, hatlitteratur. Blant annet den saudiske oversettelsen av Koranen til veldig mange språk. Og den saudiske oversettelsen er anerkjent kvinnefintlig og militant. Man har også lagt inn parateser og fotnoter som trekker teksten veldig i radikal retning. Så man har altså folkene, man har litteraturen. Mm. Og så har man da finansieringen, og den er det veldig vanskelig å si noe om. Mm. Vi har til å gå over hele Europa hvis dette fortsetter å eskalere. Vi har ikke ressurser til å la deg gå fritt. Institusjoner, for eksempel i Pakistan, madrasaer og så videre. Og det er da folken. Og så har man da litteraturen. Man har trykkerier i Medina som pumperingen, og den er det veldig vanskelig å si noe om. Vi har snakket med den saudiarabiske ambassaden, og de sier at de aldri har overført en krone til norske muslimer, moskéer eller menigheter. I boka di så skriver du at du vil nekte enkelte muslimer statsstøtte, og du vil stenge moskéer. Hvorfor det? For å ta det første, som du sier, ambassaden har ikke overført noe. Det tror jeg heller ikke de har gjort. Vi snakker her om privatpersoner. Vi snakker om en kongefamilie som har kanskje så mange som 30 000 prinser og prinsesser, hvorav mange er utrolig rike. Og det er klart det er enkelt for en person der å overføre via, hvilke kanaler vet ikke jeg, penger til et godt formål i Norge. Det er det ene når det gjelder å stenge folk ute, så har man altså så militante predikanter at, som Jon Hustad sa her, så kan de rett og slett, vi har ikke råd til å la de gå fritt. Men har vi det i Norge?
Du vil stenge moskéer, hvis du kan forklare hvorfor du vil gjøre det. Å stenge moskéer et veldig drastisk skritt, og vi har jo alltid det dilemma med ytringsfrihet og religionsfrihet, så her man må sikre seg at man har en skikkelig lovhjemmel. Mm. Vi kan ikke handle på tvers av gjeldende lovverk. Ja. PST, den viktige kanalen jo tross alt internett, og omtrent på alt du søker på av spørsmål relatert til islam og islamsk teologi, så nesten alltid nettsider som har en eller annen forbindelse til Saudi-Arabia og salafistiske lærde som kommer opp først. Så det er helt klart en massiv påvirkning her. Mm. Men så er det noe med at vi må skille mellom altså hva det gjør, både fordi det skaper mye polarisering, det kan skape fremmedgjøring som igjen kan være en faktor til radikalisering, men så er det ikke sånn at altså for eksempel den saudiske ideologien jo veldig klar på at man skal, for eksempel, det ikke noen gang lov å demonstrere, man skal være veldig lov, altså man skal være lov. Hjemme jo der hvor det går over til en mer militant og revolusjonær salafistisk orientering. Og det klart, der vet vi faktisk sånn, rent forskningsmessig litt for lite om forholdet mellom militant og revolusjonær wahhabisme og den saudiske statsideologien. Carl